Yes, da var det å prøve beveren igjen da. Nå hadde grunneier sett masse nye ferske beitings på to av stedene. Så da er det egentlig bare å gønne på. Jeg var ivrig på at jeg skulle komme og se til beveren. Det var han ivrig på. Ja. Her er den. Mobilen på lydløs. Skal vi se. Her er skipstokken. Selve vloggkamera. Og hørselvern. Det er viktig. Ta med noe å sitte på. Det er litt lettere å få styrt kamera. Timene blir fort litt mer behagelige. Svingen er borte nå, så det er virkelig ikke at det er kosa sitter der, for hvis det er letter, da er jeg litt i gang, da er støkket opp sånn her. Så jeg håper virkelig ikke at dem sitter der. Nå har jeg jævla fin vind nå. Vi får se.
Nei. Da ble det tomt i dag også. Vil ikke vise seg. Spørs om... Det var det. Spørs om jeg rekker ut noe mer før sesongen er ferdig, altså. Zero beaver. Null beaver. Ble det heller ikke noe jakttur til Sør-Afrika. På Jegerpodden live heller. Nei, får kjøre hjem. Vi vil try again. Nei, da ble det slutt, gitt. No beaver. Fankeren, altså. Det skal være så jævlig vanskelig. Ja, så er 7 på gang.